President, det er stor grunn til bekymring når det gjelder omfanget av hatytringer og hets mot samer og nasjonale minoriteter. Vi ser dessverre at hets forekommer både på sosiale medier og i virkeligheten, satt i gåstegn. I fjor så vi det i Bodø. I 17. mai-toget, hvor en liten gutt i kofte og med sameflagg i hånda, fikk stygge kommentarer slengt etter seg. Og vi ser det nå, hvordan samiske aksjonister får hets og hatytringer fordi de har benyttet sin ytringsfrihet, og dette, president, er uakseptabelt. Sametinget og likestillings- og diskrimineringsombudet inngikk en samarbeidsavtale i 2017 som sier at de skal støtte opp om hverandres arbeid for likestilling og antidiskriminering. Et av områdene de har kontakt om er innsats mot hatytringer og rasisme mot samer. Og presidents politiet har en sentral rolle i å følge opp arbeidet mot hets og hatytringer og har siden 2013 etablert et kompetansemiljø på feltet. Politidirektoratet har utarbeidet en egen handlingsplan for arbeidet til politiet om mangfold, dialog og tillit 2022-2025, med særlig vekt på minoriteter. Og denne handlingsplanen har tiltak som dreier seg om kunnskap og kompetanse, statistikk og analyse av hatkriminalitet, som er meldt politiet enten fysisk eller på politistasjonen, eller via politiets nettside. I reindriftsavtalen for 2022-2023, president, ble det satt av 800 000 til et prosjekt for å forebygge og motvirke hets og hatefulle ytringer, særlig rettet mot reindriftssamer. Dette er et prosjekt som næringen selv er svært fornøyd med, og som de håper vil bli videreført utover de to årene prosjektet skal vare. Hets og hatefulle ytringer kan være basert på kunnskapsløshet, president. Regjeringen Solberg innførte kunnskapsløftet, og gjennom fagfornyelsen ble det utviklet og innført nye læreplaner i 2020. Fagfornyelsen gir lærerstudenter en økt bevissthet om urfolk og nasjonale minoriteter i Norge, og det er utarbeidet nytt pensum for studenter som tar lærerutdanning. Høyre mener at også på dette feltet vil kunnskap og kompetanse gi resultater på sikt. Regjeringen Solberg la frem handlingsplanen mot antisemittisme 2021-2023, en videreføring, og evalueringen av denne skal være klar om kort tid hvis den ikke allerede er det, president. Og Høyre mener at resultatet av evalueringen bør foreligge før nye tiltak iverksettes. President, mangfold og toleranse er viktige verdier for det norske samfunnet. Mangfoldet bidrar til å utfordre og utvikle oss, og toleranse innebærer grunnleggende respekt for forskjeller relatert til kjønn, alder, nasjonalitet, etnisitet, religion, livssyn, funksjonsevne, seksuell orientering, kjønnsuttrykk og kjønnsidentitet. Arbeidet mot hets og hatytringer, president, er viktig, og det er et arbeid som nok dessverre aldri tar slutt. For oss i Høyre er det viktig at arbeidet mot hets og hatefulle ytringer skjer i tett samarbeid med dem som har skoene på. I denne sammenheng Sametinget, de samiske organisasjonene, de kvenske og skogfinske organisasjonene og de andre nasjonale minoritetenes organisasjoner, president.